Vi lever i en verden i konstant forandring. Utfordringene står i kø. Økonomiske, sosiale og ikke minst miljømessige. Hadde det ikke vært fantastisk om mennesker verden rundt kunne søke og finne de beste bærekraftige løsningene Norge har å by på, kun ved hjelp av et tastetrykk? Vi presenterer noe helt nytt. En begynnelse. Et startskudd. The Explorer. Stedet hvor globale utfordringer møter norske grønne løsninger. The Explorer skal styrke Norges bærekraftige profil og gjøre norske bedrifter mer konkurransedyktige internasjonalt. Den skal åpne opp for nye markeder og bidra til å øke eksporten. Andreas er en av mange som utforsker mulighetene i The Explorer. Han leder et norsk selskap som leverer solcellepaneler og systemer som gjør at man kan dele strømmen som er til overs. For meg som gründer så er The Explorer en god mulighet for å vise frem produktene og løsningene våre til et bredere internasjonalt publikum. Vi håper at dette skal kunne gi mer salg og tiltrekke oss internasjonale investorer. La oss se for oss at lenger sør i Europa søker Sofia etter det smarteste og nyeste av integrerte solcellepaneler. Nå ser hun etter løsninger for et større byggeprosjekt, men vet ikke helt hvor hun bør starte søket. Det tar ikke lang tid før Sofia finner det hun søker etter på The Explorer. Hun blir overrasket over å se hvor mye som rører seg innenfor ren energi i Norge. Hun finner den løsningen hun er ute etter, og kontakter Andreas for å finne ut mer. Nye muligheter oppstår, og senere signerer de en avtale. Gjennom The Explorer skal norske bedrifter vise frem sine grønne og innovative løsninger. Og kundene verden over skal finne dem. Ambisjonen er at Norge skal bli best på bærekraftig utvikling. The Explorer er lansert.